Wait, where? Oi, oi. Oi, they're ready for it. Oh, fan. No, vi får bare ta litt. Ta den litt ned. Der, ja. Der sitter det godt. Hei dere, velkommen til masse vaks en ny video her på min kanal. I dag så er jeg her med Lina Kahn. Wow. Og vi sitter i Slottsparken, rett og slett. Her har vi slått oss ned på en liten sånn bladplen, kan du se. Har nettopp filmet en video til Lina sin kanal. Typ mukbang, bare med rett og slett litt kakao. Trenger ikke mer enn det til å ha mukbang, vet du. Så det gikk egentlig veldig bra. Snakket bare om alt mulig rart. Ja. Livet. Så den ligger selvfølgelig i bioen. Så den kan dere sjekke ut etter dere har sett videoen her. I denne videoen her så har vi tenkt å ha en litt sånn Q&A-typ. Ja. Egentlig... Vent, vet du hva jeg kom på nå? Du vet vi snakket om ringene som ikke jobbet ja. I dag. Skal vi gjøre det? Herregud, tør vi det? Vi kan prøve. Nå kommer vi på noe, fordi vi skulle egentlig bare ha en sånn vanlig Q&A, liksom. Ja. Men så snakket vi egentlig litt også om å lage sånne ringer i en syke til jobb vi ikke har. Jeg har sett så masse sånne videoer. Så vi skal prøve litt det, hvis ikke det går her, hvis det blir litt sånn for sketchy, så får vi bare... Ja, jeg synes det er dritskrekk. Jeg synes det er, jeg har telefonskrekk, så det er ikke ja, noe på det. Ja, det er jo bra. Skal vi ta, hva skal vi starte med da? Peppes pizza? Ja. Jeg kan... Du begynner. Jeg kan starte. For å si et land. Hva sier du da? Det er sånn, hei Johan, det er Per. Hei, jeg må bare si at jeg kan ikke komme på jobb i morgen, fordi at jeg har fått diaré. Ja, ja, rett og slett. Da ringer vi. Blir du ha på skjult nummer, kanskje? Da gjør jeg det. Det kan være en fordel. Det tror vi er en fordel. La oss gjøre det. Jeg vet ikke om vi kan sjekke det. Ja, det kan jo fortsatt sjekke det, vi. Ja, så bare. Men jeg driter i det. Da anmelder vi igjen. Ja, herregud, de kan ikke anmelde meg, hallo. Det er skjønt. Nei, nei, nei. Uff. Sånn, nummervisning av... Ok, nå ringer jeg Peppes Pizza. Det kommer sånn der 10 minutter lang venteliste. Velkommen til Peppes Pizza. Tusen hjertelig. Er det musikk? Ja, det er veldig... Det er ventelista si det. Herregud. Nei, skal vi drite i det? Ja. Et eller annet sted som, som ikke er sånn sykt populært. Ja. Bare sånn... Espresso House Aker Brygge eller noe? Ja, vi tar den. Espresso House Aker Brygge. Her er den. Hello, det er Per. Ok. Åh, gud. Åh, bare lykke på sånt her. Ja, ja. Er det kødd, liksom? Hvorfor går det? Går det ringe? Er det mulig? Åh. Åh. Starbucks. Ja. Nei, der føler jeg de er skikkelig sånn frekke på Starbucks. Ja, bare. Hva med sånn Japan Foto eller noe? Japan Foto. Det er sikkert bra. Hegde, jeg sa jeg. Jeg kanskje ikke tar telefonen på søndag, sånn at det blir sikker, altså. For det er stengt der i dag. Da vet vi det, vet du. Ja, men det er jo ikke stengt på nei, nei. Peppes, liksom. Nei, nei. Hva med sånn om vi ringer til... Sånn Narvesen. Ja, Narvesen. Hallo, ja, okay. Nå ringer vi Narvesen. Ja, hallo, du, det er Per som ringer. For jeg skulle bare si frem det at jeg får ikke kommet inn på jobben i morgen, for jeg har fått så diaré, altså. Hva? Jeg har fått så diaré, så jeg får ikke kommet inn på jobben i morgen. Ja, men du skal få jobbe her, du, så det er ikke hvor du skal være. På Narvesen? Ja, men det er altså ikke denne Narvesen du skal på. Jeg skal jo jobbe på Narvesen, vel? Da har du nok ris feil. Å, ja, men beklager, Adam. Hun var rolig bitch, eller? Ja. Hæ? Er ikke her. Det er ikke her du skal jobbe, Per. Oh my god. Oh my god, nå skal du ringe. Nei. Hvem vil du ringe? Dette er så jævlig skummelt. Åh. Og hvis du ringer sånn 7-11, da. Ja. Skal vi høre om de er bedre kundeservice? Jeg kan la få sånn angstesverdelegge. Oi, her er vi gode. Der, vet du. Ring de. Hvem er jeg? Jeg er Mai. Oi, lol. Kanskje vi skal finne. Ja, Mai. Du er Mai. Mai-Britt, og du... Jeg bare snakker min vanlige stemme, for jeg klarer ikke. Og du får ikke komme på å jobbe bare fordi du rett og slett må... Du må ta deg tid. Du er så fint. Du skal føde, ja. Jeg jobber helt i siste dag. Jeg er flink. Takker. Ja, ja. Nei, nei, så dritter seg ned den. Åh, det var så gøy å ringe til en skole eller noe, men de er jo stengt i dag. Ja, det er sant. Vi kan bare ta en annen nærmest. Ja, ja. Fast at vi ikke ringer dem. Samme sånn her, der er hun der, hva er hun heter, Berit eller Bente eller et eller annet. Hvem ringte du? Det er litt jeg sikker på. Nå var det bare ringte, nei, ikke korrekt. Nei. Nei, men så koselig. Nei, men den er god. Nasjonalteater. Ja, på Nasjonalteater. Den er fin. Å, herregud. Det er jo rett ved... Ja. ...det vannet. Ja, ja. Den er du kjent i Oslo. Hei, jeg må øve meg til søvnene. Nei, Mai-Britt. Er du
Herregud, det her går jo ikke. Vi får finne en annen da. Ja. Noe annet enn Narvesen, tydeligvis, for de klarer jo ikke, klarer ikke å ta telefon. Joker. Ja, det er åpent. Joker, Akebry, nei, Jokers jordom min. Ja. Der er jo du kjent. Der er jeg kjent, vet du. Jokeren. Hallo, Jokers jordom. Hei, det er Maj-Britt. Jeg skal jobbe hos dere i morgen, men jeg skal føde, så jeg kan faktisk ikke jobbe. Oi, ok. Ja. Ja, gjerne det. Den er grei. Ja. Tusen takk. Ha det. Hun var en ordentlig ordentlig kjempe. Tror jeg kjenner deg igjen. Så hvis dere skal, på noen søndagsåpne butikker, så Jokers Tjuvholmen. Ja, der er du snill. They got you, altså. Herregud. Det gikk jo fint. Det gikk jo sykt bra. Jeg tror kanskje hun skulle si noe mer, men jeg var langt. Ja, vi la på. Nå ringer vi en til hver, og så er jeg ferdig. Ja. Vi kan ta... Eller kaffebrenneriet, den vi nesten var på. Oh my god, kaffebrenneriet. Hvor var det det var? Jo, Akebrygge. Akebrygge, ja. Det var sånn, Jan Gunnar. Ja. Jan Gunnar. Jan Gunnar. Jan Gunnar. Skal vi danse? Nei, ja. Ok, så jeg er Jan Gunnar, og jeg skal være, egentlig ha arbeidsuke hos dere i morgen. Ja. Men jeg, får dessverre ikke kommet, for jeg er så sliten. Ja, du bare er det, du. Jan Gunnar. Fin han. Det, oi, det tror jeg var egentlig et hjemmenummer. Det var sånn 952-nummer. Oi. Hørte. Ikke de nummerne. Oi, da var det dårlig batteri. Å nei, krise! Hallo, det er Jan Peder som ringer. Jeg skal egentlig være i arbeidsuke hos dere neste uke, men jeg er så jævlig sliten, så jeg orker ikke, liksom. Hva sa du? Jeg er så sliten, så jeg kan ikke. Jeg skulle i arbeidsuke hos dere neste uke. Du skulle ha arbeidsuke hos oss? Ja, kaffebrenneriet på Aker Brygge. Nei, på Løren. Løren, ja. Åja, ok, da har jeg ringt feil, sorry. Ja, nei, det går fint. Ok, ha det. Ha det bra. Det var litt sånn twist, jeg bare sånn, oh, ja, jeg gjorde det. Men, ok, da kan du få lov til å ta siste. Ja. Ok, vi har litt dårlig batteri her, men ja, så nå skal vi bare finne en siste ting til Lina her. Hva skal vi ta da? Det var det. Ta en sushi-ting. Ja, hvis vi tar Saki. Du likte Saki sushi. Jeg likte ikke sushi. Gjør du ikke? Nei. Oh my god. Nå tar vi oss og kjører litt vlog-style faktisk, fordi at nå er det dårlig med strøm her. Men nå skal Lina ringe til... ja, Saki sushi, som er min favorittsushi i Kjappe, kan du si. Så det er helt nydelig. Ja, anbefales. Du kan jo ikke... Spons meg. Ok, du må åpne. Ja, da skal du få lov til å ringe. Jeg har arbeidsuke. Toril. Ja. Flott det. Hei. Hei. Hei, det er Toril som ringer. Hei. Ja, jeg skulle jobbe hos deg neste uke på sånn arbeidsuke. Men jeg kan dessverre ikke komme, fordi jeg skal flytte. Ja, det er der jeg skal jobbe. Jeg har en avtale med deg at du skal komme og jobbe. Ja, jeg er ganske sikker på det. Hæ? Jeg tror det. Du, jeg har ikke hatt noen avtale med at du skal komme og jobbe den tingen. Åja, men da har jeg nok ringt feil. Da har du ringt feil, ja. Okay. Ja, det tror jeg. Ja, ok, fint, takk, hei. Ha det. Fy faen, det var bra, herregud. Nå har begge kameraene våre ladet ut, så da får vi ta, liksom siste delen får vi bare ta på mobilen, rett og slett. Men i hvert fall så håper dere likte den litt sånn shitty kvalitetsvideoen her, med litt sånn revet på slutten her. Men jeg håper det gikk fint likevel, og at dere likte videoen. Ja. Det var i hvert fall veldig gøy å filme, herregud. Tøya grensene sine litt, vært litt sånn crazy. Så det. Så ja, det var egentlig det. Abonner på Lina sin kanal, og abonner på min kanal. Og så... Ja, lik. Ja, jeg også, jeg klarer ikke sånn her. Og så lik videoen. Nå blir jeg sånn basic igjen, sånn lik, abonner, kommenter. Ta på bjella. Ta på bjella, ja. Siden abonnerklappen for å få varsel hver gang jeg sitter sånn i video. Og så snakkes vi i neste video. Ja, det gjør vi. Ha det. Eller, ja, det gjør vi. Ja, ha det.